Jeg har tenkt på det i mange dager nå. Vi tar inn helt flinskjeva okay. på sidene. Tynn, lav, som militær mohawk. Ok. Så går ned i rottehalet. Ja. Litt sånn sidekjell. Ja, vi må ta litt mer bak her, eller? Ja, men vi tar den først. Ja, for okay. Du ser jævlig råd, Amons. Så blir det da. Velkomstklippen til landslaget. Det er sånn det skal være, ikke sant? Man må være litt badass.